Dette en engsyre. Den i slirekne-familien, og den spiselig. Bladene begynner som en rosett, men de vokser også på stengelen etter hvert som den kommer oppover. Bladene pilspissformete. Øverst i stengelen så finner vi blomstene, som røde og grønne, og som i klaser i toppen av stengelen. Hele planten kan ha ganske mye innslag av rødt i seg.